Dette er en video til Aschehougs bok God i norsk, kapittel 4. Liker å. Hva liker du å gjøre? Hva liker du å gjøre? Jeg liker å drikke kaffe om morgenen. Jeg liker å drikke kaffe om morgenen. Jeg liker å ha god tid om morgenen. Jeg liker å ha god tid om morgenen. Av og til liker jeg å høre på musikk. Av og til liker jeg å høre på musikk. Noen ganger liker jeg å gå på kafé. Noen ganger liker jeg å gå på kafé. Om kvelden liker jeg å slappe av. Om kvelden liker jeg å slappe av. Jeg liker å kose meg om kvelden. Jeg liker å kose meg om kvelden. Takk for at du så på. Lykke til!